Fire modeller og fire spørsmål. Dette en forelesning for på PPU fagdidaktikk for dere som tar det I høst 2018. Jeg heter Andrew Thomas, jobber på Høgskolen I Østfold, og jeg skal prøve å gi dere en liten ledning til de fire modellene som vi skal snakke sammen I uke 37. Så jeg vil gjerne at du skal se på dette før torsdag den 13. September. Så de fire modellene vil dere finne beskrevet I boka til Negård og andre Logos og Dharma. Men jeg tenkte jeg skal gi dere min versjon av det som ligner, men som ikke nøyaktig det samme. Modellen det ikke så veldig nøye at du trofast mot noen av oss, bare du forstår at det ulike måter til å undervise, og de måtene de har ulike konsekvenser. Så jeg skal bare prøve å gå raskt gjennom de. Den første den historisk-systematiske modellen. Den stiller spørsmål sånn som hva sier religioner om seg selv? Det den som fokuserer først og fremst på idehistorie og religionens historie, den tidligere historie, sånne ting som opprinnelseshistorier. Så her har vi tekstene, her har vi opprinnelsesfortellingene, og her har vi også religionsfilosofien til den religionen. Den tar for alvor at religioner både undervisnings- eller kunnskapsobjekter, men også genererer kunnskap I seg selv. Det ikke det samme som en sånn innenfor- og utenforskille, men den forteller deg, den tar deg for alvor at det noe innenforskilder, og det noe kunnskap der. Så på mange måter så det et område som prøver å gå I dialog med religionene. Så ja, som sagt, det den historisk, så det vil si religionens historie, og den systematiske, altså religionens ideer og idégrunnlag. Og alt annet går ut derfra. Det en sånn, det der vi hadde funnet religionens systematiske teologi, for eksempel. Og jeg tror det derfor det heter systematisk. Religionene systematiserer seg selv. Vi må gå videre med en gang til den antropologiske modellen. Der det religionene, og særlig religiøse mennesker og religiøse samfunn, kunnskapsobjektene. Her ikke så nøye hva religionene sier om seg selv. Men det ikke sånn at vi ignorerer det at de genererer kunnskap, men kunnskapsgenereringen et eksempel på menneskelig oppførsel. Med andre ord så snakker vi om religionene som antropologiske eller sosiologiske fenomener. Hva driver religioner og hva religiøse mennesker med? Så religionene der ute I verden, og de bidrar ikke til det som her inne I hodet til hverken våre elever eller oss selv. Så det ikke det samme som antropologi som fag. Det ikke religionsantropologi som sådan. Det bare den tar en litt lignende sånn forsknings eller menneskelig forskning tilnærming til religionene. Og vi ser på religionene som fenomener, som sosiale fenomener, og stiller spørsmål om mønstrene, om ritualene, om sosiale vaner, om demografiske mønstre. Og I den grad vi ser på religionenes historie, så det kanskje en nyere historie, hva som grunnen til at vi ser på disse religionene på denne måten nå. Så for eksempel med buddhismen, så det fortsatt en antropologisk modell, en greie å se på når buddhismen begynte å bli en stor gruppe I Norge, og dermed snakker man gjerne om innvandring, selv om det ikke nødvendigvis slik at man snakker om buddhismen som en innvandrerreligion, fordi det finnes også etniske nordmenn som buddhister, men man kan se på historien som en bakgrunn til den nåværende fenomen. Antropologiske modellen først og fremst interessert I nåtida, og ikke i historien lenge tilbake I tid. Ok, den tredje heter fenomenologisk, og ordet fenomenologisk I tillegg til å være noe som jeg må øve hver morgen foran speilet og si, et ord som betyr veldig mye for veldig mange forskjellige mennesker, så jeg vil gjerne spikre det ned her til metoden som vil gjerne se på religioner som fornuftige størrelser, som kommer med svar til visse spørsmål, som gjerne bidrar til eksistensielle eller politiske diskusjoner. Først og fremst så det sånn at religionene prøver å svare på
på ulike spørsmål som kanskje elever har, og det kanskje derfor den har blitt oppfattet som en ganske involverende metode. Men det trenger ikke å være spørsmål som elevene har. Altså, vi kan gjerne si at det å sammenligne sharia-lov med FNs menneskerettighetserklæring, for eksempel, det ville vært en fenomenologisk metode til å studere islam. Den fjerde heter den litt mer empirisk baserte modellen, og basert på et fenomen som begynte i Storbritannia, som heter A Gift to the Child, som har et helt opplegg, og som er veldig konkret opplegg rundt en religiøs greie. Det kan være et ikon, det kan være et bilde, men det kan også være en lyd, eller en fortelling, eller et plagg, klesplagg for eksempel. Ofte ville bønneskjedene egne seg veldig godt til denne metoden. Så snakker man litt grann rundt det, både ut fra hva den religionen har å si om seg selv, men også hva religioner kan si til oss mennesker, hva vi kan lære oss fra den religionen og fra den religiøse greia som vi ser foran oss. Så, fire modeller. Og som sagt, fire modeller og fire spørsmål. Spørsmålene er da helt forskjellige, og derfor er KRLE og religion og etikk et interessant epistemologisk størrelse, fordi den svarer på veldig mange forskjellige spørsmål. Den historisk-systematiske modellen kanskje prøver å svare på spørsmålene: hva sier religionene om seg selv og om sin egen historie? Den antropologiske modellen stiller spørsmål: hvordan oppfører religiøse mennesker seg? Den fenomenologiske modellen kan si noe sånn som: hvilket spørsmål svarer denne religionen til? Og den empiriske modellen er: hva jeg kan lære fra denne greia her. Så fire modeller, fire spørsmål. Vi skal bearbeide dem og problematisere dem i timen. Velkommen skal du være.